4-1-6-9, request action. Motion on 7-6-9, tax holding runway 27. Tax holding 27, motion approved, 7-6-9. Scan on 377, wind 270 degrees, 08 knots, runway 27. Lima Tango Sulu, make left turn 360 on Davos. 360 on Davos, Lima Tango Sulu. No, havikang raiyam. Rigrig, mudrig, ivaseng. Hotunga, lik ure etreng, men ikke for frem. Unnskyld, jeg mente ikke å si. Jeg ante ikke at ord kunne svi. Men tilgi, bli min venn igjen. Og la meg kysse deg god natt, si takk for i dag. Tilgi meg alt, og ikke bernad. Men kysse meg god natt, si takk for i dag. Jeg fris, det kaldt, la det bli oss igjen, min venn. Om svik og tvil, grip meg i arma og si god dag. Jeg lover å alltid være blid. Hvis du igjen kan bli min. Og sammen er vi til evig tid. Bare kyss meg god natt, si takk for i dag. Tilgi meg alt, og ikke bernad. Men kyss meg god natt, si takk for i dag. Jeg fris, det kaldt, la det bli oss igjen, min venn. Kyss meg god natt, si takk for i dag. Tilgi meg alt, og ikke bernad.